Som du kan se, er mitt lille hjørne med mitt av momsen, og det betyr at det er en ny filmanmeldelse. Dette er den siste filmanmeldelsen, og den siste videoen i denne juleserien, dessverre. Bare, jeg liker ikke noe hår i. Men i hvert fall, den siste filmen i denne serien. I denne juleserien. Jeg likte den faktisk veldig godt. Det er noe sånn veldig gøy å gjøre. Men det var litt stresset da, fordi det er sånn masse planlegging. Masse å gjøre. Men i hvert fall, i dag er det julaften. Så jeg håper alle gleder seg og får en veldig fin opplevelse. Dagens tema, det er filmanmeldelse. Dette er Juleprinsen, et kongelig bryllup. De hadde en nummer 1 i fjor, som premiere i fjor. Og så hadde de... Altså, nummer 2 i år. Så det er Netflix, den også. Loyal readers, it's been 349 days since I said yes to the love of my life, Richard Bevan Charlton, King of Aldovia. Somehow, through all this insanity, I'm still me. Even though I'm about to become queen of a small country. I can't get over the fact this is going to be my home. Until the wedding, you're going to have your own bridal suite. Suite? Wow. Emma! Emily! I can't believe this is actually happening. It's real. Oh, it's very, very real. Christmas spirit has overtaken the palace. What do we think of that? Is that a snowman or a yeti? You and I have a wedding to plan. And I have the world's best wedding planner. See, he designs. He does not plan. We have much preparation to do and very little time. I can't see. We are looking for you, darling. It's perfect. I'm looking for something more contemporary. Aldovia has traditions. Life in a fishbowl takes getting used to. You're going to do a brilliant job. You're having some royal pains. It's like Bridezilla in reverse. Could you turn to the left? Down? Right? It's just not working. Now that you're part of the royal family, we must be careful of the image that you project. I just always thought that my wedding would be about being with the person I love. I didn't realize it meant having to give up who I am. I suggest that you cease from any activity pertaining to your blog immediately. No way. Your Majesty? Amber. The titles and responsibilities we bear can overwhelm any person, especially a good-hearted one. Your wedding is about you and Richard. Everything else is secondary. I'm so sorry. Det begynner med at hovedpersonen, hun er en blogger nå for tiden. Hun blogger om hvor mange dager siden hun ble fridd til. Og hvordan det har vært frem og tilbake med avstandsforholdet så langt. Hvordan det har påvirket henne. Og når hun kommer bort dit, sånn i nærmere juletider, så får hun vite at hvordan kongen, altså forloven hennes, er så opptatt at hun ikke får så mye tid sammen. Og at dronningen, altså svigermoren hennes, har hyret en sånn der, hva heter det, bryllupsplanlegger, er det det heter? Og han prøver, Sahil, han er veldig artig, men det er i hvert fall, han prøver å overstyre henne med hvordan denne bryllupen skal være, og det blir masse sånn der, til slutt er det nesten sånn at hun mister seg selv i hvordan bryllupet skal være. Men så er det en Miss Avril som er PR-overansvarlig og
generelt omdømme til kongefamilien. Hun er veldig opptatt av reglementet, og hvordan kongefamilien skal se ut, utad i pressen og til folket. Og så møter i løpet av juletida, så møter de Simon, som er... Du burde se første filmen, for da vet du hvem Simon er, fordi det er veldig mer referering fra forrige film til nå. Men i hvert fall, så møtte jeg Simon som prøvde å ta kronen fra Richard i fjor, altså forloven i år. Men Richard, han tar i hvert fall inn i varmen og ikke kaster han ut fra slottet. Og så har moren fått å gi... moren hyret inn Leopold, som er gamle rådgiveren til faren som døde i fjor. Og for å finne ut hvorfor en finanskrisen skjer, fordi det var sånne nye tiltak som kongen hadde lagt inn. Og så innimellom der, så fikk de endelig å finne et juletre. Den første gangen så prøvde de å gjøre til, men så ble kongen opptatt med sine plikter. Men andre gangen så fikk de til. Og det var litt sånn artig da, fordi Amber, som er hovedpersonen, hun ville ha et unikt og ikke så veldig symmetrisk tre. Hun ville ha et sånn veldig unikt, litt skjevt, litt sånn, ikke helt vanlig. Og så hadde de en annen ting som også er fra i fjor, og det er første filmen, det er at det var hele kongefamilien, de går på akebrettkjøring, som er veldig koselig. Og så, men siden finanskrisen, så blir det sånn at siden det er så mange som mister jobben sin, og mister, så er det sånn at alle... streiker, og på grunn av streiken så er det sånn solidaritet at alle tar strømmen eller alt sånt der. Og det gjør at sin Emily, som er lillesøsteren til kongen, hun er med i en forestilling. Og den forestillingen går ikke siden de trenger lys, og de trenger... Så da får ikke de gjort det. Og det blir Emily veldig lei seg for. Men Amber får det til at hun hun spør Nabala, jeg er ikke sikker på hva han heter, men han er personlig eskorten, og man kan gjøre sånn at de kan ha den forestillingen på slottet, sånn at de kan få gjort den forestillingen. Og etterpå det, når de har hatt den forestillingen, så er det masse koselig kakebanking på kjøkkenet, som er arrangert av faren til Amber. Han er en kokksjef på Royal, på en diner i New York, der de kommer fra. Og så, ja. Nå har vi det. Men det er litt sånn iffy mellom Ivana, som er sjefskokken på Aldovias kjøkken, og hva heter han? Og Hoodie Moore, som er faren til Amber. Men til slutt så blir de venner, for endelig åpne Ivana seg opp for Rudy om hvordan, ja, hvorfor hun gråt og sånn. Men du må se den filmen der. Jeg tror ikke jeg kjenner seg helt i minste detalj. Men i hvert fall. Ja, og så viser de til slutt, når det nærmer seg, slutten, så får hun vite, siden hun vil, Amber, hun er veldig sånn bestemt, hun vil vite hvorfor den finanskrisen skjer, så får hun et lite ledetråd fra julekort, for det er noen som er sånne arbeidere som faktisk har mistet den der jobben, og da kan hun snakke om direkte med dem. Og der får hun vite at det er Meadowlark, som er et firma som har tatt over for og byggeprosjekt og sånn, og så er det andre to til som er et byggeprosjekt. Og til slutt ser hun inne på nettet om hvordan de henger sammen, men for å få til det så må de enten hacke seg inn på sånn, et sted der alle firma må
registrere seg inn på for å liksom kunne jobbe. Og det gjør Emily, hun hacker og kommer seg inn på det, og da får hun vite hvem som står bak dette. Og det er veldig, veldig overraskende, vil jeg si, for jeg visste jo ikke dette. Men det var faktisk menn for det. Så på grunn av at hun skulle undersøke dette, og hun måtte intervjue Ernie, som er en av de ansatte som fikk sparken, eller konkurs. Og når de gjorde det, så kom, nå blir de møtt av pressen et lite stund etterpå. Og det blir jo Evol, som er hun der sjef for PR og alt det. Hun får finne ut det. Og konfronterer både hun og Richard med denne skandalen, som hun sier. Og da sier hun at hun skal egentlig avslutte denne etterforskningen og avslutte bloggen hennes. Den var veldig dramatisk, for det er jo jobben til Amber. Så det sa han. Og da prøvde hun å få Amber for støtte fra Witcher om at dette går ikke, men han bare var stille, så da forsvant Amber. Og så da lette jo alle sammen etter Amber, både Sahil, som er politisk planleggeren, Avril, dronningen, og til slutt må de si til kongen at Amber er vekke. Og han prøver å lete etter hun er til stede han tror han er. Og på veien dit så møter han søsteren sin, og de snakker om hva som har skjedd i det siste, hva de har kommet frem til. Og så skjønner han hvor Amber kan være, og løper til jakthytten. Og der snakker de sammen om hvordan det har vært for Amber i det siste, og hvordan Richard er sånn veldig kjærlighetserklæring. Og så kommer de tilbake, og konfronterer de først Avril om reglementet, at de skal kunne bestemme selv hvordan denne bryllupet skal være, hvordan skal alt skal bli. De skal ikke være struk, altså de skal ikke følge reglementet til sånn punkt og prikke. Så det var greit. Og så konverterte de Leopold, kongens rådgiver, eller var tidligere rådgiver til faren. Det var han som utnyttet alle sammen og tok og snytet penger. Ja, og da ble han slengt inn i et fangehull. Og så etterpå det så fikk du se bryllupet, som ble veldig bra. Ja, det var egentlig det. Det var egentlig ganske veldig lang. Jeg så den mange ganger, men hver gang jeg så den så tenkte jeg sånn at du burde se en av den før du ser tårene, for det var veldig sånn trådene fra første blir referert. Altså, masse av det som er referert i tårene blir referert fra en av den. Men ja, men jeg synes den var veldig bra. Jeg anbefaler den 5 stjerner. Jeg sier egentlig mesteparten bare 5 stjerner, fordi det er ganske bra. Det er sånn, det er veldig lett å like, ja. Altså, like lett ting, vil jeg si egentlig. Og så har vi, jeg får anbefale den, men som jeg sa, så er du burde først se eneren før du ser toeren. Eller så, jeg synes det var sånn, jeg var litt sånn spørsmål til den, for jeg synes, jeg har ikke sett eneren, eller når jeg så den filmen, jeg har ikke sett eneren på et år. Så jeg var liksom, jeg skjønte ikke helt hva som skjedde. Sånn, hvem de refererer seg til, og litt sånn forskjellig, så det er sånn, du burde se en annen først. Det er mitt tips. Men da, kjære venner, kjære seere, dessverre har det kommet til en slutt. Det har kommet til en ende. Nå er den siste juleserie-videoen her. Jeg håper du likte denne serien, og håper du kan se frem til en nydelig feiring med dine venner, dine kjære, dine nærmeste. At du har en god jul med alle du vil ha nær deg. Ja. Og du får en god middag. Du får en fin jul. Det er det egentlig vil si. Jeg håper du likte denne videoen, og da snakker vi snart i det nye året. Jeg tror ikke jeg kommer til å legge ut noen videoer i romjulen eller noe. Så da får du bare se om en hele denne serien i noen binge-watch. For jeg har jo hele playlisten lagt. Men jeg kan sikkert ligge oppi der eller der, jeg vet ikke. Men ja, jeg håper litt denne videoen, og da snakker vi snart. Ha det!